en affär så får jag bjuda till en hjärtaliga välkommen i söndagsskolan det. Det virkelig deilig at vi kunne ha söndagsskola. Her fra Missionshusen, selv om vi ikke kunne samles det, så kunne vi sende det ut til tikkene som vi på at lusta her ute. Og tusen takk til disse bøttene og unge som vil hjelpe oss. Det så deilig. Og i det så får vi høre bibelsøve og synge og høre søve. Og jeg bare be om at vi får en god løte sammen. Og det vet jeg at vi får få. Nu får jag be till Jesus pappa om han vill välsigna lötna. Tack Jesus pappa för jag vill komma att känna till. Jag vill ha till att samlas om. Och vi ber det så innerligt om att du vill välsigna ända söndagsskolan för oss i det. Jesus pappa, tack för att du älskar alla människor. Tack för att alla goda bibelsöner vill äga bibeln. Hjälp oss i det att lusta väl efter vad du vill lära oss om vi häsar bibelsöner. Vi ber om at han har blivit til å signa løta for små og stor og en ødel såmål. Amen. Så får vi da synja, trodja sanger at rett. Min god er så stor, og til en angel, og halleluja. Og vi får høre bibelsøvå. Halleluja.
Takk for sangen. Deiligt å høre at du kan synge, og håper at du som lusta synge sammen vitt med eisene. Det er så deiligt. Vi har skrivet ut av bølgen at de kunne godt innskje omkring sang, og vi får synge til sangene som vi da finner innskje til eisene settene. Men nå får vi høre bibelsøven. Og bibelsøven i det, hun stender faktisk i Lukas 1. Og det som hender, det er bænt av en Jesu føying. Så nå fører vi fram om Jesu føying. Vi tar akkurat helt i jul. Og i første kapitlet av Lukas, og vi leser om jølevangeliet i Lukas 2. Og det som vi hører i det, det er om en prest som arbeider i tempelen. Og om hesa tøyene er en Jesus var føtter, ta var Herodes konger, og ta var nekve prester som tante i tempelen. Og det var såleis og i som tempelen her, at templene var flott, og det var imisk rom, og så var det en gærer utenfor følgene samlet av oss. Og den presten vi skal høre om i det, han eide Sakarias. Han var faktisk en gammel med, han er tant i tempelen, og var prester i nekvar. Og han var gifter, og konan til honom, hun kallades Elisabeth. Og de var tvei fitt gamle folk som hadde tant gode, og gjørst alt det som var godt. Og de hadde et hjerte, et innskje djupt inn i hjertet noen, hadde de et innskje om at de hadde et baden. De var gamle nå, og de hadde åndsjebøden. Så det var et av deres største hjertens innskje om. Men nu var det gammel, og nu höll det at det får de unga att uppleva. Hända dagen ta i Sakarias tante i tempelen var det såleis at de hadde kastet lot om hver skulle i det fære inn i det aller heiligste å bære fram røygelsesoffer til god. Og jeg vet ikke ordentlig hvordan det er 4 ganger. Det bruker vi ikke her langer, ikke her til åkken. Men i ødlomføren så ser man da vi første mynden fra presten, fra katolikkakirken i Rom, og sånn at det ber røygelsesoffer fram. De har sånne krukker, og så kommer røyker opp, og til offer som de ber fram til god. Og det hendte det vi får høre om, fikk fatt lodren av at Sakarias skulle bära detta røygelsesoffer fram till god. Och Sakarias han var ordentligt glädjor. Det är en särlig tjänste man får. Och man fick ta av dövån bara en affär med man var prästor till särlig uppgåvan att bära røygelses allt där fram. Jag läste en stund av 18 000 präster. Så det var nekve. Så det var en särlig dag för Sakarias. Og Sakarias, han fer så inn i... Det var angelen som ikke fann. Det var den. Jeg fann slett ikke angelen. Han fer så inn i tempelet. Det var ikke angelen. Det var omskylden var det. Det var godt. Måtte ikke funnet angelen som var så viktig i søvende. Så fer Sakarias inn i det aller heiligste og følgende boja og utenfor. Så her skulle han offre røygelsesoffer for gode. Først og eneste for løyven til seg. Og han fer inn her, knappelig, nå ser han en angel standa nær vi her. Og angelen begynner å tåse vi Sakarias. Og det stender at Sakarias ble benchen. Han ble øktafotler. Og det stender øyelig ofte at man hører enkler, eller folk hører Guds rød, at det ble benchen. Men angelen, han sier, Sakarias, ikke være benchen, ikke øktast. Og det var nesten som vi i Marie, da hun hørte bøyen om Jesus. De kom med bedre enn en god bå.
Men vidare dit kvart angelen säger vi igen. Han säger, Sakarias, bön tøyner hårt. Elisabeth, konan tja ter, hon fra få ett barn, hon fra få en son. Og Sakarias, han undreist. Tei bæje, så gammel, skulle få en son. Men angelen, han hei meira sier vidt deg. Han sier, soneren som tid for å få, han fra være til stora glede, fyrir tykkon, og fyrir alt folk, ja, fyrir negg folk. Han får være en særstakke med vår. Han får ha en særlig oppgave. Og så sier han eisne, han får omkant til å drekke vin eller annan sterskan drikk. Og han sier at langt men han og i Maurløy og i boken til Elisabeth, så får hele anden av fytland, og han får gjøre til at han får være mentor at oppfylle til atlan som god til vi løven og tjonen. Så Johannes får være en tjenere som får rådda ved for frelseren Jesus som får komme i heimen til å frelse atlan heimen. Og Johannes han stod bare og han stod pura målleiser. Hva skulle han sige? Og han sier, Elisabeth, hon så gammel, hon nekv eldre enn de koner kunne få bøtten og blive mammer. Nei, god, at han må være tvatt. Og så sier angelen ved han, Sakarias, Gabriel, og daglig så tjener jeg framfor gode, og det passer som jeg sier. Gabriel visste at det som ugjørlig til mennesken, det gjørlig til gode. Og det var ikke lagt til Sakarias å trykke det. Jeg halte vidt og helt ikke tro det. Jeg har ikke tro det, hvis jeg hørte nå at jeg skulle få baden av trett. Så det lenge siden ble hun om og kan slett ikke få bøten mer. Så jeg forstand det vel Sakarias. Men så fer angelen bort, og så sier angelen etter trett, så sier han, Sakarias, jeg tror at du ivast, og ikke trost ordentlig at du som jeg sier, så først du ikke kunne tåse, for det ikke ut som jeg har sagt vidt det. Og etter trett som jeg vil si vidt det, og som han sier, det at hans soneren som tid for å få, de skulle gjøre honom navnet. Det nekker her inne som vet hvordan han skal kattles? Jesus. Nastan rett? Olivia? Johannes. Det visste du til eisen, ja? Det råkner vi til der ute i eisen vita. Johannes skulle han kattle han. Ok. Men angelen sier at fra nå og til var ikke i oppfyllelse som han har sagt fra, så skulle Johannes ikke kunne ta seg. Og det ikke alltid så stort litt. Sakarias. Og det må bare bli med hvis vi får blanda nøvnene. Nå har vi lyst sånn om Johannes og Sakarias. Og så kommer vi til at Sakarias fer ut tempelet, ut om det aller heiligste, og han får fortelle for folkene. Folkene hadde steg utenfor å boie, og hoksa, hva blir han av? Hvor kommer han ikke fram etter? Så langt pleier det ikke å være, ta det bedre røyjelses offre fram. Aller helst okkur hent der inne. Og ta Johannes kommer ut, ta det akkurat som de sødja ånden, at han har haft et særlig opplevelse. Og Johannes fikk slett ikke tåsa, Sakarias, nå sier datter, han fikk slett ikke tåsa, så han brukte tegnmål, og ta i hoksa om det, hvor godt det var, at han har rundt og fortalt og peiket, så tenkte jeg, var det godt at vi får en jolagalendere som lærer råkne sin til tegnmålet hvert år.
Sjølt jeg har lært forskjellige ting å si etter julekalenderen som Deivafellet gav ut i år. Det er godt å doa at gjøre tegn vi, så de som ikke høyre og kunne uttrykke seg med, kunne skilje oss. Og så forklarer Johannes 4 på bästa måte, og følgende skilt og her var også tenkt. Og så kommer vi til at Johannes er livet til henne i tempelen. Til han er ikke fru, kanskje fru i Vigo, som sommerpapper her, og sommermammer. Så får han hjem til Elisabeth. Og nå får vi hjem til Elisabeth. Hjem i Tjataimon. Det var sikkert et fitt hus, ikke så fint kanskje, men et fitt og honelig hus, det er gitt det er. Bor og stålen. Og sikkert det var et vintervær som man sa i bojen, ute i kjøkkenen. Og så kommer Johannes hjem, og han prata, men det var ikke lett til Johannes å prata. Zacharias omskylta. Det var ikke lett til Zacharias å prata, så han måtte skriva av talvo og sige vi Elisabeth hva han er opplevd. Og hva skal Elisabeth så fortalte for honom? Hun sier, jeg føler vel til at jeg er ved baden. Og Elisabeth, selv om hun var så gammel, så begynte henne boker at vekse. Og et baden bonest inn i henne boker. Og Elisabeth og Zacharias, de gleddes i vår det som nå var hent. Og Elisabeth sier, jeg tror vi helt sikkert at det er god som vi gjør seg ondre, for jeg tenker at det er skommene fra meg, og det er sorgene sikkert eisen i hjertet noen, i at jeg ikke kunne få bød. Det er øyne jeg vil si, særlig å ta døven, at man fikk i baden. Og tøyen Jack, midt ut i heila, medan Elisabeth Jack, og boja i etter badnen, bokeren vaks og badene vaks, så kom Maria at vidjana. Og der har vi haft nekva tåse om. Vet at det går flott det er? Maria, selv om Elisabeth, var akkurat som nekva ære koner, mammer i det, rak vi onkra tikkun som har finnet sysken, har vi vita, at mamman har sagt, først har hun sagt det ved pappan, vi får få et baby. Og så har mamman og pappen sagt ved syskene, tid for å få en syskene trett, men ikke fortelle det i skolen enn til badnagerne. Og så har vi kanskje om man finner vite det, at vi får få en baby trett. Man vil ikke fortelle det bare når vi er fri ødlån. Det stender at 5 måneder var Elisabeth hjemme, og de fortalte det ikke for nøkron. Men da Maria kom av vidtjene, Maria visste i auto, tog Gabriel, han har eisne vært jo vidtja Maria, Gabriel, heima til henne, og fortalt for henne, at skillkonan til Elisabeth for å få et baden. Og han for at det var for Jesus-baden som du skal få. Så Maria visste i auto. Det har haft nekva snakke om. Og så kom tøyen endelig ta og Maria, ta og Elisabeth fødte Jesus-badene. Men, ja, Johannes, omskylda, er så mismalt i det at det er forferdelig. At hon skulle få Johannes. Og det stender at ta i bojen i hørtest om at hon hei finnet Johannes. Ta i bojen i hørtest om bygdene og i familiene
at hon finner Johannes, så blir vi alt så øyelige glede. De gledde oss rundt om henne og i bygdene. Og ta i 8 dager var farner, da var det vanligt at de omskåret badene. Og det skulle Johannes eisene bliva, og ta gode bøttene noen vanlige eisene et navn, akkurat som vi døypa det i det, og til øyelig, vi kvar så får det navnet beina ved det født, og ofta bøyer det til at badene døypt, vi sier hvordan badene skal leite. Og ta kom folk av vidtja. Ta kom familie og nabekvar, og ånder av vidtja deg. Ta Johannes var føtter. Ungen visste enn at han kallades Johannes. Og så tar han blevet omskåren, og så sier Elisabeth, vet du, så sier hun, og vi får kalla for Johannes. Ha, sier de, Johannes, hvor skal de kalla for Johannes? Til ungen i familien som eiter til. Man blir kalla det samme som papen, skal han ikke eite Zacharias? Nei, sier Elisabeth, han skal eite Johannes. Og det skilt og henne følelsene ikke. Til åkken det ikke så vanligt at man kallar bøttene til som mamman og papen eita, men jeg vet om åkker som har gjort det. Men man kallar det ved hver som omman og appen eita. Ja, jeg vet ikke hva det kan eita så som omman og som appen. Og følelsene så får de spørre Zacharias. Skal han verlig eita Johannes? Og videre dit, han fikk ikke snakka. Han jo ikke snakka om noe måneder. Han fikk en talvo. Han fikk en talvo i håndene. Og han slapp å skrive opp av talvene. Og hva talde de den skriva i? Johannes skriva i han. Han skal eita Johannes. Og vet du hva hendte da han skriver i det? Han kunne ta satt. Gabriel har sagt ved han, ta alt det gint og i oppfylling som jeg har sagt, så først du å få mal i atter. Og nå han finner mal i atter, og han har oppfyllt det, just som angelen har sagt. Og da stender at de var så, da de hørte og så, og de hese ødsmøte og oppleve det her, først at de finner baden, og hvis han mist målet, og finner målet atter, da de undrer var så størlige, og bøyene gikk rundt om i bygdene, og i ødene, i ødlån landene om hvordan store god og undrer oss om badene Johannes, og de tror helt sikkert på at han var noe helt særligt. Han var noe helt særligt som god har sendt. Og det som vi skulle lære fra disse sjøvene i det, det faktisk øyelig nekv. Først lærte vi om at Zacharias, som var en tryggvande med vår, han bygget så langt, men han har følt det akkurat som om nå fersleløsene så øyelig populær. Han har følt det akkurat som det var bare rettelig og god, hørte ikke bønene til å få i baden. Men allikevel så kom Gabriel, god høyre bønene, om vi føler det vi kvar som det rettelig oss, og ingen høyre, så kom Gabriel og sier honom, at de skulle få et baden, akkurat som guldljøs. Men tog du ivast, så måste du boja en av tog. Jeg skal lære deg noen ting, kanskje det til, eller kanskje det også annet. Og så boja Johannes, akkurat som vi boja til det guldljøs og bøy noen.
Og han var tålen, og så lærte han at Sakarias eisne, at han ikke kattlet i sonen for Sakarias, selv om til vant av ødel og til platt igjen, men han valgte til navnet som angelen fra gode hei byen kattlan, da han akta til og gjørsta, så ble det grønt til oss. Det er ordentlig godt. Så det kan det eisne være for oss. Og Johannes, han var kattlet til en særlig oppgave, akkurat som vi ødel ånder også. Men vi kunne ødel være Johannes her og fortelle om Jesus, her som vi i det. Og det vil jeg ønske å be etter at Jesus bak meg hjelpe oss. Det er Johannes her, som ber bøyen og rådde ved for Jesus, på den måten som han kattler oss til. Hatt var bibelsøvende, hun var lenk, men det alltid var spennende. Og nå får vi det synjatter. So
Ja. Så får jeg å fortelle at jeg kunne en søve. Hon handlar om, jeg synes om det som vi har hørt om i det. Hon handlar om at Luita og hon eiter Paul for oppe tært. Det er Paul. Vi tar meg vel å lese om Paul hjemme til oss. Paul, og i morgen, så eter han cornflakes. Så gjør det. Og han er så rævlig og spenter, og avtålen, så han eter ordentlig kjøtt. Og han støyte nekva mjølk i, så cornflakes blir nesten greit. Og mamma sier vi han, Paul, nu måste du äta ordentligt, inte för kött. Du så först du vill till boken. Och hvis du äter för sent, så vill du ångande liv för sig. Och Paul, han lustar. Okej, så skulle han nog skunda sig, men inte för nek. Han var nämligen spänt. Till akkurat var hänt något. Hygg. Ta i Paula och sväv. Så hörde han akkurat ut i gången. Pappen hej spann i hånden och tvöv och tog. Vad händer det, Lea? Det regnar det inte att ikon? Nej, det är inte regna inne, ja? Men tja, Paul, regnar det inne. Pappen, han hörde pappan säga, det är hål i tätchen och det lekor. Och mamma kom via någon temon till honom. Slappa nu av. Inte väsa så. Och mitt ut i hela så följde Paula också. Det drippade i hödd i honom. Och det är ett skil. Så morgonen efter. Ta i Paul vaknade. Och han hej efter cornflakes. Så skulle han släppa att hjälpa pappa sonen att göra tärt i ordan. Han lät sig i gummistuvar, men mamman helt, Paul, i halvtid av gummistuvar är det sönder håller. Det är mina kossor. Men pappa ansar efter mig, säger Paul. Så lät han sig i silvanar. Så får han ut och här står stigen. Pappan är bunt i han fastan. Og så skulle det fære opp. Pappen for først. Det ser høyt ut. Heldig du tårigt her, sier Paul vid pappen. Ja, jeg skal anse etter der. Har du hoa kommet opp? Ja, jeg vil øyelig feien slippe opp. Ok, og sier pappen vid han, ta du klatrar upp så ska du bara hitta upp efter. Inte hitta ner efter. Du sover du kanske bänken. Du så ser det så högt ut. Paul för upp i stigen. Ett steg engine. Och så kom han i helt. Som allt ser lojt ut. När jag vet någon. Kom nu Paul, säger pappen. Nu är det långt och kom ni helt. Men babba, stigen är så höver. Men så säger han, Paul, inte hitta ner efter hick efter mer. Hick i egen jag mer. Så hukte Paul på pappa sin. Så torrt han. Hade ett ångte prövat över bänken och så jag dit, mamma eller pappa är där så är det så farligt att lycka väl. Ja. Nej. Nej, det är gott att det var så gott det. Så får han upp och nu får han komma för upp, jag vet inte om det är så. Så hukte han ut över allt. Så sa han några nejdstanta av bete och så säger han, pappa, somma sig nejd ner lojtel. Det är så inte akkurat ut som det är att spela nejd, som jag är i kameran. Och bilarna, tar så inte ut som spelbilar härifrån. Så gjør du pappen og Paul, der kort du nekra nudja teksteiner av teke, og nå lekte ikke mer. Nå var det godt, ble vi ordan atter. Paul dodde ikke så øyelig vel, altså han hugde for det meste, men det bilte jo ikke. Og vet at de kan dansa på gjør at han
Han slapp bara kasta där brottna och täckstenarna ner av vägen. Så hoppar vi att ungen stod under. Ja? Nej, det gör det inte. Men så skulle det där ner att. Så säger pappen vi igen, Paul, för du fist så halvt är fast i stigen. Så för Paul. Men han tar det inte. Han kom ner och i helt, så tar han inte långt. Nej, pappa, jag finner inte det nästa steg. Jag vet inte vad jag ska tracka. Men det är det samma steg som du kom så upp, säger pappen igen. Men Paul var så bänken att pappen, han måste säga vid han, Hikker, kom du upp av Paul, så ska jag färra först, och så fyllt jag ett här. Så prövade det. Paul förspeklig uppåt. Men han tar det inte lika. Så säger pappen vi, men du nöjes att komma ner. Du kan inte bygga upp jag täcker någon. Nej, det visste Paul gott. Så för där. Jag ska ansa öliga väl efter där, säger Paul. Nej, pappen vi Paul. Och Paul, han skalv av rasslo. Och han blev kvitt i hötten någon så bänken var han. Och så var det attor han var kommit i helt. Då var han attor alla bänknast. Och så var mamman kommit ut och hukte. Och mamman är kanske alltid inte bänknar. Det säger jag folk kussar alltid. Men jag aldrig sker så bäst. Så säger mamman, åh Paul, har du det gott? Pappa ansar efter där, kom bara. Kom så, säger pappen. Nu må vi färra. Jag halter där och så gänga vi fot för fot och man efter. Och pappen, han tog om Paul och så märste Paul hur så stärskor pappen var. Så torrde han beter och beter. Och till ändans så var det kommer och man efter. Eller nyratter. Och i ödlån gåen. Jag var aldrig att upp igen den här stigen. Jag var ångad att du så högt upp, säger Paul. Det är först och säkert. Du var bara bänken. Och det är inte skomma att vara bänken. Det här var ödlpröva. Och det är då ödlvig först. Det är ärsne bänken vig först. Och jag vet du när du var så bänken. Är du ångt var bänken, Leo? Ångan du? Jeg har ikke vært bensin. Ena for da jeg vaknade av tårene, da ble jeg kløkk. Da for hjertet som er bultra inn i. Har tid kusser ikke vært benknar? Ja. Jeg var lydelbøtt til ungene bensin, da sier jeg det alt. Nei, det er ikke helt vi. Jo. Men, vet du det, tar man i bensin, så er det godt å ha ungene som kan anse etter seg. Ja, nemlig akkurat som i søvn i her, så var Zacharias kanskje han ble ikke kløkker av enkelen, og han var ikke bensjen til at nå for han knapt igjen jeg får i baden. Og han yngst da så langt, men nå var han blitt så gammel, så han visste ikke ordentlig kanskje om han skulle tåre at trykva til. Men god, han er akkurat som papen til Paul. Han passer på åkken, og han vil åkken det beste. Og akkurat som Paul, så skulle han ikke trakka 2 trinusen. Han skulle bare trakka 1 trinusen. Hvis vi vet at du skulle få hoppa i svimmeln i havn, jeg vil ångan til hoppa av de største vippene. Det tår jeg slett ikke. Men hvis jeg skulle prøve, så er jeg ikke ferdig opp av det hakst og fyrst. Så er jeg ferdig av det lakst og fyrst. Ja, den som ikke så høy. Så tackar vi för att tacka vi och kom från sövene till det är god. Han passar på oss och han vill och det bästa. Akkurat som pappen till Paul. Nu får vi da synge en føringardagsang, så de kan komme opp etter. Jeg råkner vi at så jeg vet var i sundagsskolen senere, så er vi omkring føringar der. Så vi får synge for tikkene. Jeg vet hvordan om omkring. Jeg har vært i føringar der i middelen jøl nødgjør.
Så vi får synja vid inskja til lukka, og så for at de få korst. Hvordan får det korst? Og bølt. Og tar vi samlas atter. Jeg vil vise dere. Ja. Som vanligt så får de korst. Og nu har vi finnet sånne fitta springbølter. Sånne blader. Og her stender Smile, Jesus loves you. Det mest smil, Jesus elsker det. Ordentlig fitter. Akkurat det samme. Så nu får jeg synge vid innskja til lukka. Ja, til lokko til dykkon som har føringar der. Og nå får vi at synge en sang som vi ikke synger så øyelig ofte sundagsskolen noen, men juniorene bruker den ofte. Ikke jeg vet hva de henter for. Håper da at de får klare å synge vi i honom, og da vi da synge han, så får Bjartni at enda for jokken, og så synger vi. Og derfor vil vi ikke synge i sluttla lamp, men vi får synge for i alle gaver lære å si takk. Ta yngst i onker, og ta gjøre vid feien. For å be sammen til en dans. Gå Jesus. Jeg takker deg for alt som du har gjort for oss. Vi takker deg for at du døde krossen for oss. At du tøkst alle dere synder på til. Og jeg takker deg for at vi til ene hver at du vil komme til tøyen vi ødlen som vi har. Vi kunne legge alt for tøyene føtter. Og takker deg for at du vil rense oss. Og du vil hjelpe oss
at lykkast mer og mer til her. Du vil hjelpe oss at elska hver annan og være god i hver annan og at være så som to varst, Jesus. Jeg takker deg for jólene som akkurat har vært, at vi kunne minnes til at du kom nere og gjør som et lytebaden. Jeg takker deg for at du vil komme og du vil leve av gjørende og du vil dødja for oss, Jesus. Jeg takker deg for søvner som vi da har hørt. Jeg takker deg for at du lukkar som i søvner om Zacharias og Elisabeth og Johannes og lukkar som i søvner om Paul. Så vil du være vi oss, du vil anså etter oss, og du høyrer okkara bønner, Jesus. Vasikna okkara bygd, okkara skola, okkara badnagar, alla stans her som vi der, Jesus. Takk for alt. Fæg var, tu som erst i himmelen. Heilat veri navn tutt, kommer rydje tutt. Veri vilje tuin, som i himmelen, så gjør. Gjev okkon i det, okkara dagliga brei, og fyrir okkon synder okkara, så som vi eisne fyrir av taimon, vi møter okkon synder. Lei okkon ikkje frestingar, men frels okkon fra til ytla, til jeg tutter rydje, valgte jo heiren om allar æver. Amen.